Hei, nå kommer jeg til å gå gjennom våre betalingsmetoder. Under bildet ditt øverst i høyre hjørne trykker du på abonnement. Her kan du se hvilke betalingsmetoder du valgte når du ble premiemedlem. Anna har avtale giro månedsvis som betalingsmetode. Herfra kan du oppgradere dine bank- og kredittkortsopplysninger eller oppgradere til avtale giro. Uansett om du betaler med bank, kredittkort eller via avtalegiro, så gjør vi automatiske dragninger hver måned. For bank og kredittkort gjør vi dragninger den første hver måned, og for avtalegiro dragninger den andre til tiende bankdagen hver måned. Man betaler altså på forskudd for den måneden. Om vi ser her, så finnes det ulike måter å registrere seg til avtalegiro. Det finnes online, på nettbanken eller via papirskjema. De betalingsmåtene vi tilbyr er bankkredittkort og avtalegiro månedsvis, og faktura halvårsvis. Står du som månedsbetaler, kan du enkelt endre fra bankkredittkort til avtalegiro som du vil. Men står du registrert med faktura halvårsvis, så må du kontakte kundeservice og endre betalingsmetode. Det samme gjelder om du som med deg som betaler faktura halvårsvis og vil betale månedsvis. Da kontakter du også kundeservice, så hjelper vi deg med det. Dine fakturer og kvitteringer på innbetalinger finner du her under kvitteringer og fakturer. Du kan åpne opp en faktura og laste den ned, om du trenger den til for eksempel bokføring, og du kan betale inn ubetalte fakturer. For deg som har bank kredittkort som betalingsmetode, kan du enkelt betale fakturaen din manuelt her på siden med bank kredittkort. Det samme gjelder deg som har avtalegiro og har en ubetalt faktura. Her har en faktura forfalt, da kan du enkelt betale den her. Du kan også åpne opp fakturaen ved å klikke på fakturanummeret. Da får du tilgang til hele fakturaen, og alle betalingsopplysninger ligger her i den grå ruta. Det var det vi hadde om betalinger i dag. Men kontakt kundeservice om du har info om din betalingsmetode, eller om du vil endre betalingsmetode. Og kontakt kundeservice, det gjør du ved å klikke her.